Dette koblingsbrettet er altså satt opp sånn at på hver side så har vi altså en blå og en rød strek. Jeg merker til at på den ene siden så er den røde imot midten, og på den andre er den blå imot midten. Men praktisk har det ikke annen betydning enn at det skal være lettere for oss å se. Det er også indikert med positiv og negativ, eller pluss og minus, på begge sidene. Så blå er minus, og rød er pluss her. Og det er sånn at den hullet her er koblet sammen med alle hullene langs den røde streken helt opp til den andre enden. Og det samme med den blå minusen her, den som er øverst der, er koblet sammen med alle hullene inntil den blå streken, helt ned til her nede. Og likevel er den på motsatt side, at den blå der er koblet hele veien opp til den andre, og den røde hele veien nedover. Sånn at hvis jeg nå for eksempel setter en ledning imellom disse to her, så viser det altså at disse to er koblet til den samme ledningen inne i koblingsbrettet. For det leder inne i dette koblingsbrettet. Hvis jeg for eksempel setter de ved siden av hverandre, så er de ikke lenger koblet sammen, fordi at den blå og den røde har hver sin, mens den hvite kabelen er det som kobler de sammen. Så har vi det som er det indre brettet her, altså ifra, og nå kan det kanskje være lettere å snu den faktisk, de er nummerert ifra 1, og i dette her ned til 65, og da går de A, B, C, D og F, unnskyld, A, B, C, D, E, og så begynner de på nytt igjen F, G, H, I og J. Og det vil si at alle fra 1, A, B, C, D og E er koblet sammen internt i koblingsbrettet. Mens alle fra 1, F, G, H, I og J er koblet sammen. Men de er ikke koblet sammen på midten der de er delt. Så at vi kan koble sammen forskjellige elektronikker på den måten. Og dette bruker vi i stedet for å koble til ting direkte på Arduino-brettet. Ofte så kan vi koble ting direkte til her, sånn at hvis jeg nå for eksempel tar den LED-en her, og så husker jeg at den korte var minus, og så setter jeg den på for eksempel 3,5, og, eller nå setter jeg den bare på, den er ikke koblet til strøm da, men 5 og ground, så vil den lyse, og det vil virke. Bortsett fra at spenningen her vil være for høy, og vil brenne ut lysdioden ganske raskt. Men når vi skal gjøre tilkoblinger i litt mer ordnet former, for ofte skal vi koble til mange ting. Og da gjør jeg det sånn at på Arduino så kobler jeg for eksempel til på ground og på 3,5 volt. Og så kan jeg sette Arduino på siden her, og så kan jeg si at ground skal være den minus, og 3,5 skal være pluss. Når jeg har gjort det, så kan jeg da ta noen flere kabler, og så kan jeg da si at hvis jeg skal ha strøm til et eller annet, så kan jeg hente strøm ifra pluss og minus. Så at hvis jeg nå for eksempel tar den lysdioden, og her kan jeg bare bøye bena litt. Nå er dette det lange beinet, som skal til pluss. Så kan jeg sette den i plussen der, og sånn. Så kan jeg sette den i en av disse her. Nå er den koblet sammen. Og så kan jeg da, her borte, koble den rett til strøm. Og da vil den få strøm. Nå er dette mye med ledninger, eller om jeg bare satte dioden rett på Arduino-kortet. Men så kan det være at jeg for eksempel trenger en motstand, og da kan jeg sette motstand rett der, og koble dit. Og etter hvert som du har litt større prosjekter, så vil du ha flere deler inn her, og da er det veldig hensiktsmessig å ha dette koblingsbrettet. Vi skal se mer på det neste prosjektet, hvordan vi rent praktisk skal bruke det. Det er lurt når dere driver på med dette her, og bruk den boksen som fulgte med, for å ha oversikt over alle delene. De delene som dere ikke bruker ofte, kan dere gjerne legge til siden, sånn at det blir litt mer plass i den koblingsboksen. Men vi vil jo gjerne ha de delene
som jag lånt ut tillbaka när kursen är färdig.